Hei sann, det meg Juan, og jeg endelig tilbake med en ny video. Nå har det gått noen måneder siden jeg sist faktisk satt foran et kamera og jeg planlagte å lage en video. Og det har vært en stund siden jeg i det hele tatt har vært aktiv som på sosiale medier, eller med kanalen min for eksempel, eller sånn generelt i livet egentlig. Det har seg nemlig sånn at den siste tiden av livet mitt, spesielt de siste månedene som har vært nå, hele liksom starten på dette året, og i tillegg til egentlig hele fjoråret. Dette henger nemlig veldig sammen med noe som oppstod i fjor, og som jeg på en måte har slettet med mye det siste året, men så ble det på en måte mye verre da i utgangen av 2025/starten av nå 2026 da. Dette her, det er altså en hel haug med dokumenter. Jeg skal ikke gå igjennom alle disse her, liksom lese opp altså stå på dette her. Quite frankly så er jeg lei det selv. Men dette har vært en del av det som livet mitt har vært den siste tiden, som jeg da har måttet bruke veldig mye tid på, og på grunn av det trekket meg tilbake og tatt hver dag veldig dag for dag. Ja, og rett og slett ta det veldig rolig og lytte til kroppen min. Det har på en måte vært det absolutt aller viktigste disse siste månedene. Det har testet meg, jeg skal ikke lyge, det har testet meg. Men før jeg går liksom inn på hva nøyaktig dette her er, så vil jeg bare først få det obvious out of the way. Som jeg håper dere kan se, så har jeg fått meg et kamera. Endelig. Det var en investering jeg gjorde nå, også i starten av nyåret da. Jeg har liksom hatt lyst til å ha ordentlig bildekvalitet på det jeg lager, og i tillegg til liksom å kunne ha et kamera på fritiden hvor jeg kan ta ulike oppdrag, eller sånne type ting, drive med liksom hobbyfotografering, og ikke minst selvfølgelig filme, spesielt til YouTube, eller andre prosjekter som jeg da er med på, eller jobber på. Og da er jo selvfølgelig et kamera helt essensielt. Så det blir på en måte en fresh start for kanalen nå, i tillegg en fresh start for meg, virkelig, fordi at jeg kan gå tilbake til de arkene som jeg viste nå i starten av videoen. Det er rett og slett en haug med medisinske dokumenter. Det er da altså en liste over fullt av symptomer, epikriser fra Haukeland sykehus, altså undersøkelser, henvisninger, prøvesvar, you name it. Det er litt av hvert som har vært av dette, ikke alt en gang. Fordi at det som har vært greien rett og slett er at den siste tiden så har jeg vært syk. Jeg har rett og slett vært ganske syk. Når jeg sier ganske syk, så mener jeg veldig syk. Det har vært dager hvor jeg ikke har gjort annet enn å ligge i sengen min hele dagen med en varmeflaske for å hjelpe mot smerter. Jeg har slitt helt ekstremt mye med søvn. Vekten min har vært ekstremt ustabil. Jeg har vært helt utmattet, hatt null energi, hatt nattesvette, you name it. Det har vært en hel haug med symptomer som har vært det kroppen min på en måte har reagert med i dette her. Nå, jeg hadde egentlig planer om å snakke om denne spesifikke tingen i en episode av podcasten min, fordi det linker veldig inn med hele historien min. Men på grunn av dette her som har skjedd, og på grunn av liksom det som jeg har vært igjennom nå, så føltes det mye mer naturlig for meg å lage bare en helt egen video hvor jeg snakker spesifikt om dette her. For dette har vært en veldig crazy sånn livsexperience, kan du si. Og som da igjen har vært grunnen til at jeg har tatt en lengre pause, og bare koblet meg helt av om verden, og da sånn helt av. Altså jeg har vært sykmeldt fra jobb, jeg har ikke vært med på liksom noe sånn sosialt. Hele livet mitt, dessverre, har vært bare på en måte dette her sykdom, og masse smerter, og et ganske skummelt forløp, kan du si, som nå endelig har kommet, holdt jeg på å si, til veis ende. Altså nå har jeg endelig fått medisin, og jeg begynner å fungere igjen som et menneske. Jeg sover endelig godt igjen, og kroppen min endelig hentet seg inn igjen. Og for at dere skal forstå hva som egentlig har skjedd her, så ønsker jeg å ta dere med på en storytime, rett og slett. En ganske crazy storytime, vil jeg si, hvor det har vært masse trial and tribulations, og masse følelser, masse ubehag. Jeg har vært mye redd, jeg skal være ærlig å si, jeg har vært veldig redd. Og jeg lyver også hvis jeg sier at dette på en måte ikke har testet den mentale kapasiteten min til det ytterste punktet. Og det er derfor jeg er så glad for at jeg har lagt inn så mye arbeid for min mentale helse på forhånd, før på en måte dette her ble verre. Jeg har virkelig trengt å ha en god mental kapasitet til å ta meg gjennom akkurat dette her som jeg har opplevd nå. For skal jeg være helt ærlig, så hadde ikke det vært for det, så hadde nok dette her vært mye vanskeligere for meg, og nok gjort at jeg hadde sett mye mer mørkt på dette her enn det jeg har gjort. Og det har selvfølgelig vært dager hvor det har vært helt grusomt, og jeg bare stilt meg liksom spørsmål hvorfor meg? Men jeg har heldigvis alltid innerst inne kjent på at dette kommer til å ordne seg. Jeg har bare trengt tid. Tid er alltid på en måte den beste vennen, rett og slett. Med det så tenker jeg at dere er med på dette her, og denne storytimen om rett og slett et medisinsk mysterium, kan du kalle det. Så, for å starte den storytimen, så blir vi nødt til å gå tilbake en stund. Vi blir nødt til å gå tilbake til høsten 2024. Den høsten hvor jeg sitter veldig mentalt. Jeg har på en måte aldri vært dypere i kjelleren. Og så har jeg jo den traumatiske opplevelsen jeg har i september 2024. Og i perioden etter dette har skjedd, når jeg har kommet hjem fra sykehuset,
og ligger sykemeldt med en skade i ryggen, så begynner også en del andre problemer å oppstå med kroppen min. En av hovedgreiene da som begynner å skje, det er magesmerter. Nå, jeg har liksom slettet litt med sånn mage og fordøyelse og litt sånne ting i flere deler av livet mitt, på en måte vært litt sånn urolig i systemet, men det har på en måte aldri stoppet meg sånn sett for å fungere som en person. Men ja, så skjer jo det traume, og jeg ligger hjemme og er sykemeldt, og så begynner mageproblemene å for fullt liksom bli mye mer problematisk. Så en av de første tingene jeg gjør da på nyåret i 2025, det er å dra til fastlegen min, fortelle han om disse symptomene som har kommet, og at jeg begynte å få mye mer magesmerter, og det har vært mye mer problemer med både liksom fordøyelsen, avføring og sånne ting. By the way, sånn trigger warning, I guess, det blir mye snakk om sånn medisinske ting og kroppslige ting i denne videoen, så hvis det er noe som er litt sånn, you've been warned, men her kommer jeg til å snakke helt åpent om det. Men ja, det har i hvert fall vært masse sånne ting da, og han er sånn, ja, da tar vi liksom noen sånne prøver, blodprøver, avføringsprøver. Så jeg gjør jo det å ta blodprøver, og de kommer tilbake liksom helt normalt, men avføringsprøven min, den kommer tilbake ganske unormalt. Det som gjerne er jo at når du tar den prøven, så sjekker de etter noe som heter kaldprotektin i avføringen, og det er rett og slett betennelsesverdi som de kan måle. Hvis det liksom er for høye verdier av kaldprotektin i avføringen din, så er det ofte en indikasjon da på at det er en eller annen form for betennelse som foregår et sted i tarmen din. Og bare sånn for reference, de har en sånn referanseverdi på liksom hva som er normal verdi, og hva du vil helst ligge nærmest. Og på kaldprotektin så er det sånn 150 eller et eller annet sånt. Hos meg så var da altså min første avføringsprøve, den var på en verdi av 1200. Og det er jo så klart da en veldig stor forskjell mellom en verdi av 150 og en verdi av 1200. Det er liksom over 1000 mer i verdi enn det man egentlig skal, ikke sant? Og det gjør jo veldig raskt at fastlegen min er sånn, ok, du hadde sånn og sånn utslag av kaldprotektin, den er veldig forhøyet, så jeg sender deg videre til koloskopi og gastroskopi. Så jeg blir jo da veldig raskt sendt, altså en måned senere får jo jeg faktisk time til koloskopi. 2 måneder etter det så får jeg time til gastroskopi da. Og for dere som ikke vet, selv om jeg tror de fleste sikkert vet det, men så er i hvert fall koloskopi og gastroskopi, det er 2 undersøkelser hvor de går inn med en slange som har sånn lys og et kamera på seg for å liksom sjekke inn i kroppen din da, og da kan de gå inn bak, opp bak, som da er koloskopi, og så har du da gastroskopi, som er at de går ned gjennom svelget ditt, ned halsen, og så inn i magesekken din da, 12 fingertarmen og sånt. Og jeg må bare si at ingen undersøkelse er noe særlig gøy å gjennomføre, men gastroskopi ned i svelget synes jeg var mye verre enn koloskopi. Altså liksom du ligger der, og det er liksom et rør ned i svelget ditt, og du føler du ikke kan puste, men så egentlig kan du puste helt fint, altså luftveien din er helt greie, og det går veldig raskt, altså det er liksom sånn 5 minutter maks de nede i svelget ditt da. Men jeg synes det var mye verre enn koloskopi. Det er et rør nede i halsen din, og det skal jo ikke være der, sant? Så det er liksom kroppen din som reagerer på det, og du blir liksom sånn Det var litt den opplevelsen jeg hadde av det, men jeg ble veldig godt tatt imot av de som jobbet der, og de var veldig flinke, og du får liksom bedøvelse og ting og sånn som hjelper mot både smerter og ubehag da, men det kommer jo alltid være et ubehag. Jeg gjennomfører disse undersøkelsene, koloskopi først. Før den så må jeg ta en sånn her tarmrens, som by the way er noe av det ekleste jeg har drukket i hele mitt liv. Tarmrensen er så grusom. Jeg har sånn sterkt forakt mot Dr. Pepper, og den ene av disse tarmrensene, den smaker akkurat som en sånn Dr. Pepper. Så det er helt sånn, for legit sånn frysninger bare med tanken på det, for det er ikke gøy. Men uansett, det var nødvendig for å liksom få et klart bilde da, av tarmen og tarmkanal og sånt. Når de er inne med koloskopi, så ser de jo ingenting. Altså tarmen min ser helt fin ut, den ser akkurat ut som den skal, og han legen er også sånn, ja, det ser helt fint ut også. Og mens jeg liksom ligger der på det bordet, så er den skjermen sånn der i trynet mitt. Så det er litt vanskelig å unngå å på en måte følge med, kan du si, selv om man bare sånn, og du kan følge med hvis du vil. Så ja, den er helt fin. Og så gjør jo den gastroskopien 2 måneder senere, som sagt. Og i den så finner de jo magesårbakterier. Og jeg har jo snakket om dette før, at jeg har hatt sånn magesårbakterier da, og jeg gikk på en kur for det. Og den kuren, det var jo veldig bra, altså det er jo veldig sterke antibiotika som de gir deg da, som på en måte hjelper mot disse magesårbakteriene, sånn at ikke det skal bli verre. Men hos meg så hadde de jo allerede på en måte skapt en del problemer. Jeg hadde jo på den tiden begynt å gå ganske raskt ned i vekt, uten at jeg på en måte hadde prøvd noe da. På grunn av det så lenket jo også han legen disse magesårbakteriene til vektnedgangen min, og egentlig for det meste nesten alle andre symptomer jeg hadde på det tidspunktet da. Så ja, da blir jeg jo satt på den der kuren for disse magesårbakteriene, og det hjelper jo faktisk en del. Jeg hadde jo ganske mye smerter egentlig i hele området over magen, men sånn i midten rundt der magesekken er, og så ut liksom på min
venstre side. Men etter jeg fikk den medisinen for de magesårbakteriene, så forsvant på en måte alle de smertene, og ting stabiliserte seg litt grann. Men så hadde jeg også noen smerter i høyre side, rett i det området som lever og galle ligger. Ikke sånn at jeg kunne presse der, og de gjorde vondt. Det var liksom satt dypere, liksom lenger bak inn i strukturen, kan du si, enn sånn overfladisk at jeg kunne trykke og kjenne noe da. Og de smertene, når de debuterte først, sammen med de andre magesmertene jeg hadde, så var jo de mye mer diffuse. Altså det var ikke sånn at jeg la veldig mye merke til de smertene i høyre side. Det var på en måte hovedsakelig de andre smertene jeg hadde som plaget meg mest. Og selv om ting på en måte stabiliserte seg en liten stund, så var jeg litt sånn, hvorfor har ikke disse smertene gått vekk? Hva er det for noe? Går det vekk av seg selv? Altså, hva skjer? Og jeg tar jo da også en ny avføringsprøve, og igjen der så slår det ut en verdi av kalvprotektin da, forhøyet verdi igjen. Og da er jo på en måte med en gang de, vi ser at du fremdeles har forhøyede verdier av kalvprotektin, vi sender deg videre på en MR av tynntarmen din da. Så etter jeg har gjennomført de 2 første undersøkelsene, koloskopi og gastroskopi, så kommer mai i 2025, og da går jeg inn og gjør denne MR-en av tynntarmen. Og der igjen er det sånn væske du må drikke. Denne gangen er det sånn kontrastvæske. Du skal drikke sånn over en time. Så rett og slett fyller tarmen din med kontrast, I guess. Så rett og slett bare gjør det at bildene, de ser liksom mye tydeligere strukturen av tynntarmen din på en måte, og kan fange hvis det er hevelser, eller fortykninger, eller om det sitter en betennelse på en måte inn i tarmveggen din da. Denne her undersøkelsen, MR, den skal klare å fange det og finne det da. Så da gjør jeg jo den, men den kommer tilbake negativ da. Altså de fant ingenting. Vi sender det tilbake til fastlegen din, og der kan du ta på en måte nye oppfølgingsprøver og se om ting har roet seg, men det ser helt greit ut. Altså vi tror på en måte at vi har klart å fange det her da. Og jeg tenker på mange måter det samme, altså det at de fant denne magesårbakterien og at jeg fikk denne kuren og sånt. Jeg tenkte jo at ok, kanskje det bare er det. Altså kanskje jeg bare må vente en stund til kroppen har stabilisert seg. Kanskje da så vil smertene forsvinne, sant? Så da kommer jo sommeren, og når sommeren kommer så er jeg på en måte tankekjør litt på andre ting, ikke sant? Jeg har jobbet mye med min psykiske helse, brukt mye tid på healing, og i tillegg så venter jo jeg veldig spent i den perioden på turen min til England, til The Utopia Frequency. Så mitt mentale tankekjør er jo ikke så mye på helsen min akkurat da, for igjen, jeg tenker jo det at dette er noe som kommer til å gå over etter hvert av seg selv. Så sommeren kommer og går, jeg drar til England, har det amazing fint i England. Altså når jeg er i England føler jeg meg helt fin. Jeg har ingen symptomer, ingen smerter, systemet mitt funker akkurat som det skal, jeg sover som en stein. Det var en helt sånn heavenly helg, sant? Det var helt fantastisk. Jeg følte meg så frisk. Og så kommer jeg tilbake til Norge. Ja, det er veldig spesielt, men jeg husker veldig godt at sånn sekundet basically jeg lander på Flesland. Allerede da begynner symptomene mine å komme tilbake. Denne smerten kommer tilbake, og denne ubehagelige følelsen i kroppen kommer tilbake da. Og jeg er jo fremdeles litt sånn i lykkerus fra den helgen og full av god ny energi. Så jeg hadde jo på en måte egentlig glemt litt at jeg hadde det problemet frem til jeg kom tilbake til Norge. Men igjen, jeg la det på en måte ikke plage meg alt for mye da heller. Jeg kommer hjem, lager da den Utopia-videoen. Men så etter den videoen min kommer ut av Utopia-videoen, så begynner disse plagene å være litt mer sånn, ok, jeg begynner å tenke litt mer på det, fokuset mitt blir sakte men sikkert flyttet litt mer mot det da. Jeg er sånn, ok, hvorfor har ikke disse gått vekk ennå? Altså, det er så lenge siden jeg på en måte gikk på den kuren. Jeg føler at kroppen min skulle i hvert fall klart å hente seg inn igjen noe hvis det på en måte hang sammen med det da. Så jeg drar tilbake til fastlegen min i slutten av august i fjor, og han er jo veldig usikker, og jeg er sånn, ja nei, dette her er noe IBS, du blir nødt til å liksom forandre dietten din og spise lav food map og alle disse tingene. Og jeg tenker sånn, ja, ok, greit. I guess jeg får prøve det da. Så jeg stoler på det legen min sier. Prøver da å forandre dietten min og spise bedre sånn sett, men ikke spise mindre. Altså jeg spiste fremdeles vanlig. Alle måltidene jeg skulle. Men så utover høsten, mens jeg er opptatt med andre ting, altså fortsetter å gjøre ting, leve livet, sant? Jeg lager YouTube-videoer, jeg blir invitert på andre prosjekter utenom, og begynner med nye hobbyer, og masse sånne greier som på en måte jeg har ventet på å gjøre. Mens jeg er rett og slett syk. Altså jeg er dårlig på det punktet, men igjen, jeg tror jo at dette her er IBS, at dette her er bare noe som jeg må leve med, I guess. Men så legger jeg merke til i løpet av høsten at jeg fortsetter å gå ned i vekt. Og det er jo på en måte en av de viktigste, kan du si, symptomene som jeg legger merke til. Jeg fortsetter å rase ned i vekt av ingen spesiell grunn. Altså jo da, jeg har vært mye mer aktiv, og I guess jeg spiste sunnere, men det var ikke sånn at jeg spiste mindre, og jeg spiste liksom færre måltid i den forstand at jeg skulle ha rast opp og ned i vekt. Altså sånn, det var helt unaturlig. Og så la jeg også merke til flere ting av det jeg spiste gjorde bare vondt med en gang når fordøyelsen ble satt i gang. Og disse smertene i siden ble mer og mer intense. Og i tillegg da så begynner det å balle på seg med dårlig søvn.
Jeg begynner altså å få et helt forferdelig søvnmønster. Det var helt jævlig, for å si det sånn. Det er ikke noen annen måte jeg kan si det på. Min søvn bestod da rett og slett av sånn 3 til 4 timer med fragmentert REM-søvn, så jeg havnet aldri i dyp søvn. Jeg kunne legge meg om kvelden og være trøtt, men så våknet jeg kanskje 1 til 2 timer senere. Våknet av intense smerter i siden, sånn intense smerter, og jeg løper liksom på do og har liksom den dotrangen. Ingenting skjer, bare luft. Det er ingen bevegelse der inne, som det liksom er helt sånn stoppet opp. Men jeg har smerter, og jeg er sånn, hva er det som skjer? Altså, hva er det som feiler meg? Det er jo noe alvorlig gale, fordi igjen, jeg hadde jo rast ned i vekt på den tiden. Altså, sånn som jeg har sagt i den ene episoden min av The Juan Within, så veide jo jeg på mitt tyngste 110 kilo. Men totalt sett i hele dette sykdomsforløpet, plutselig til altså sånn i underkanten av 2 år da, så har jeg gått ned rundt 40 kilo. Og det er veldig mye vekt å ta av, spesielt når det på en måte ikke er noe du aktivt går inn for. Jeg raste rett og slett ned fra 110 kilo til 64 kilo, var det vekten min var da, når jeg var på mitt aller sykeste. Og det er jo der vi kommer nå, fordi i desember i fjor, altså i desember 2025, rett før nyåret, så har jeg en episode igjen, hvor jeg da har hatt en lengre periode med veldig lite søvn, har begynt å få utallige flere symptomer. Det er på en måte der dette arket kommer inn, altså vært så mange symptomer. Magesmerter, det her ufrivillig vekttap, utmattelse, sånn ekstremt utmattelse, muskelsvakhet, husker jeg. Altså jeg fikk sånn i hendene mine, hvis jeg skulle pusse tenner så var det tungt. Jeg skulle hente en pakke på sånn 1 kilo, det var tungt å bære. Altså jeg var utslitt i armene av å bare løfte en kjempeenkel ting av en eller annen grunn. Jeg var sånn, hva er det som skjer? Altså musklene mine forsvinner jo hen, og de gjorde det. Men sant, da er jeg altså sykemeldt fra jobb, blir det den desemberen. Har denne episoden da, hvor jeg har en dag hvor jeg har ekstreme smerter i siden, sånn ekstreme smerter. Det kjennes ut som et eller annet inni der skal sprekke eller et eller annet sånt. Det var kjempeskummelt, og det var så vondt. Og i tillegg samme dag så har jeg fått feber, føler meg helt liksom grusom, bleik. Så den kvelden så ringer jeg da legevakten, rett og slett, og sier til de at dette her skjer med meg, jeg ramser opp alle symptomene, og jeg forteller hva som skjedde i dag, og litt sånne ting. Sitter da altså på mobil med hun resepsjonisten i kanskje en halvtime før hun i hele tatt er sånn, ok, greit, du kan få komme inn. Spør meg om å prøve Paracet. Og her sitter jeg på telefonen og har kjempe på en måte alvorlige symptomer. Jeg er sånn, jeg må inn til dere i dag. Og så du må finne ut hva det her er for noe. Jeg er kjempesyk. Og hun er sånn, ja, greit, du får komme inn da. Helt sånn, jeg husker i etterkant, jeg var sånn, hallo liksom. Det var en veldig ubehagelig telefonopplevelse rett og slett. Spesielt når du liksom sitter der og understreker hvor syk du er, og så spør de deg om du har prøvd Paracet på en måte. Ja, I don't know. Men uansett, jeg får nå i hvert fall kommet inn der til legevakten da, og møter da heldigvis en veldig hyggelig lege. Og hun er jo veldig rask på å være sånn, oi da, dette her er jo alvorlig. Ingen 25-åring skal gå rundt med såpass mange symptomer, og såpass stort funksjonstap. Hun er sånn, ja, herregud, dette må vi finne ut av. Du må da til liksom, legekontoret litt i morgen og begynne å ta prøver og sånn og sånn og sånn. Jeg er bare sånn, ok, greit, altså ok. Jeg visste at det var alvorlig, men så er det noe annet når en lege forteller deg på en måte at det er alvorlig, og sånn og sånn skal det ikke være. Sant? Så da skriver hun veldig raskt da en sånn henvisning til fastlegekontoret mitt samme kveld. Og neste dag da, drar liksom bare hjem og legger meg den kveld, og neste dag tidlig på morgenen så får jeg en time inn. Ikke hos fastlegen min, jeg blir da sendt til en annen lege på det kontoret. Og han også med en gang er veldig sånn, oi, det var masse symptomer, det var mange alvorlige symptomer, jeg ser på deg at du er syk. Så da tar jeg masse blodprøver, tar nye avføringsprøver, og en uke senere så får jeg da prøveresultatene fra disse blodprøvene og sånt, og da hadde jeg forhøyede verdier igjen av kaldprotektin, disse betennelsesverdiene som kommer fra tarmen din. Og da har jeg også en ny legetime uken etter, når jeg har fått disse svarene inn igjen til han samme som jeg var hos, som var sånn, ja, dette må vi finne ut av og sånn, så han sender meg jo rett på en CT-undersøkelse. Du har tatt koloskopi, gastroskopi, MR, tynntarm, de må ta CT nå for å liksom utelukke alvorlig sykdom. Det var på en måte der det var. Og da er det jo rett og slett CT av hele overdelen av kroppen min, så de liksom skal sjekke alt inni der. Og jeg tenker sånn, ok, men jeg ba at jeg i hvert fall fått gjort den undersøkelsen. Jeg var desperat etter et svar. Jeg hadde jo blitt igjen sykere og sykere. Så ventet jeg da på svar for den CT-undersøkelsen, og samtidig så får jeg da en henvendelse til Haukeland sykehus av han legen, og han er sånn, ja, du må gå og snakke med på en måte en spesialist i gastromedisin, altså mage og tarm, til Haukeland på en måte få en utredning der, og prøve å finne ut av om det kan være noe der da. Så kommer jo i januar, jeg legger ut en video i januar for så vidt. Nå ble
25, selv om jeg egentlig var veldig syk i den perioden, så hadde jeg fremdeles lyst til å lage en YouTube-video. Det var på en måte viktig for meg å få tankekjøret mitt på noe annet akkurat da, så å lage den videoen var egentlig bare en fin måte for meg å distracte myself fra disse medisinske tingene da. I tillegg til det på en måte var en sånn genuin idé jeg fikk som jeg hadde lyst til å dele, sant? Så igjen, jeg har jo holdt på med mye mens jeg har vært syk. Det er ikke sånn at jeg på en måte har koblet totalt av før akkurat nå, de siste 3 månedene. Men etter den YouTube-videoen kom ut, og jeg fikk svar fra CT-undersøkelsen da, så kom jo den CT-undersøkelsen tilbake helt clean. Igjen, helt negativt. Ingen funn at all. Og da igjen er vi jo i januar, og jeg er helt sånn, oh my god, hva er det som skjer? Hvorfor har ikke de funnet noe enda? Hva feiler meg, liksom? Ingen undersøkelser har klart å sette. Det er liksom, det ligger helt skjult, og jeg skjønner ikke hvordan på en måte jeg kan ha så tydelige symptomer, sant? Ha såpass mye problemer og være såpass syk som jeg var, uten at noen undersøkelser på en måte klarte å avsløre hva det var. Så i min på en måte sånn haze, kan du si, jeg har jo vært i helt min sånn egen boble, så begynner jeg å sette meg inn i andre undersøkelser på en måte å finne ut av om det er noe flere jeg kan ta som kan finne dette her. Og det er jo da jeg finner ut av den undersøkelsen som heter kapselendoskopi. Kapselendoskopi, det er veldig fascinerende, det vil jeg bare si. Det er liksom en sånn undersøkelse hvor du tar rett og slett en pille som har et kamera i seg, og svelger den, og så går du med en sånn der sender, og så beveger da dette kameraet seg, denne pillen, den beveger seg gjennom hele tarmkanalen din, hele tynntarmen, og tar bilder av den. Og det er på en måte der jeg er da, og begynner å tenke sånn, oh my god, dette er jo den undersøkelsen jeg trenger. Alle undersøkelser jeg har tatt så langt, de har bare tatt på en måte bilder utenfor, de har ikke vært inne og sett ordentlig inn i tarmen min. Tynntarmen er veldig sånn blind spot, kan du si, i kroppen, fordi den er sånn 5 meter lang og veldig krøllet, og ligger liksom dypt inn i kroppen, så det er liksom vanskelig å nå den, og vanskelig å gå inn i den og undersøke den ordentlig. Det er jo derfor det er så genialt med denne kapselendoskopien, for den tar jo som sagt bilder av hele kanalen din, uten at de trenger å gå inn og se etter noe på en måte. Så ja, jeg setter meg inn i den undersøkelsen, og har jo da time til Haukeland i slutten av januar, og kommer inn der til han spesialisten og forklarer liksom disse symptomene. Understreker jo veldig tydelig hvor mye dette har tatt over livet mitt, og hvor plagsomt det er, ikke sant? Og at jeg nå har satt livet mitt helt på pause, ikke er med på noen ting. Hjemme ligger i sengen med en varmeflaske, det er livet mitt nå. Og sier til han at jeg har satt meg inn i den undersøkelsen kapselendoskopi, jeg trenger å gjennomføre den, for jeg tror dette er noe som skjuler seg, som dere ikke greier å se. Og han spesialisten, han er bare sånn, ser på meg og bare sånn, nei, men det er ikke nødvendig. Og jeg bare sånn, ok, hvorfor det da? Han bare sånn, nei, fordi du har tatt MR av tynntarmen din, og den viser ingen tegn til noe som helst, den er helt normal. Da blir jo jeg selvfølgelig litt oppgitt mens jeg sitter der, og bare sånn, denne her undersøkelsen er jo lagd for egentlig akkurat dette scenarioet, sant? Hvor alt annet er usynlig, og pasienten på en måte kommer inn med alle disse symptomene og sånt. Da må jo dere i hvert fall utelukke noe, altså sånn, hallo på en måte. Og han bare sånn, ja, nei, men altså, jeg kan ta det videre, men igjen, det er egentlig ikke nødvendig, fordi MR er mye bedre. Og jeg bare sånn, oh my god, kødder du nå, liksom? Han bare sånn, ja, nei, det høres jo veldig ut som IBS, da, og stress og sånne ting, og jeg bare sånn, oh my god, selvfølgelig er jeg stresset, når dette her er livet mitt nå, altså sånn, jeg har blitt sykere og sykere, altså jeg forsvinner hen, jeg har ikke overskuddsenergi lenger, kroppen min klarer ikke å bruke næring på den måten han skal, han klarer ikke å bygge seg opp igjen, han klarer ikke å sove, det er en hel haug med ting som gjør at jeg ikke fungerer, som en normal 25-åring skal gjøre, men av en eller annen grunn så er han fremdeles sånn, nei, men dette er ikke noe vi kan gjøre, men nå vi sender deg på sånn mage-tarmeskole, og så avslutter han med å si, dette kommer til å ta tid. Og smiler liksom til meg sånn som det der. Jeg vet ikke om jeg skulle le eller grine når jeg var ferdig der. Følte liksom at han ikke hørte på noe av det jeg sa. Følte meg ikke forstått av han. Det var en kjempeukomfortabel situasjon, og det kan du jo se for deg, sant, når du går rundt og er såpass syk. Og dette her fyrer jo egentlig en flamme i meg etter jeg har vært der. Jeg er sånn, ok, vet du hva? Hvis ikke det offentlige helsevesenet har lyst til å lytte til meg, så blir jeg nødt til å ta saken i egne hender herfra. Jeg setter meg inn i denne kapselendoskopien igjen og prøver å finne ut om det er et annet sted jeg kan gjennomføre denne undersøkelsen da. Og finner det ut at det er en klinikk i Bergen som heter Medicus Bergen, som egentlig er en sånn fertilitetsklinikk, men de åpnet en sånn mage- og tarm-avdeling for ikke lenge siden, tror det var i 2023 eller noe sånt, så det er ganske nytt. Og jeg er veldig heldig fordi jeg har helseforsikring, så jeg bruker jo den og drar til en privat spesialist, og tar da med meg alle disse arkene som jeg viste dere nå i
i starten her da, og jeg sånn, du, jeg har tatt alle undersøkelser av kapselendoskopi den ene tingen jeg ikke har tatt. Er ikke du enig med meg at jeg må ta den? Og han jo med en gang sånn, jo, selvfølgelig. Det den ene tingen du ikke har blitt utredet med, så jo da, dette skal vi ordne, sant? Det var faktisk verdens mest sånn lettende følelse, bare det at han hørte på med en gang og ønsket mitt. Da ble jeg raskt satt opp på kapselendoskopi, altså. Jeg var der en tirsdag, fredag uken etter, så skulle jeg gå inn og svelge den kapselen da. Så det var jo bare liksom i underkant av 2 uker før jeg faktisk fikk gjennomført undersøkelsen. Kontra hvis jeg hadde gått via det offentlige helsevesenet, hvor ventetiden var nesten 3 måneder. Så det var jo heldigvis veldig fint at jeg kunne speede opp den prosessen der. Så jeg drar jo da inn fredagen uken etter jeg hadde vært der første gang, og får gjennomført denne kapselen, eller svelger den, og tar med meg dette device hjem, og bruker da fredagen på det. Så ringer meg jo da endelig fredag for 2 uker siden når jeg filmer dette. Da forteller han meg sånn, ja, hei, nå har jeg sett igjennom alt av bilder og analysert og sånn, og dette her er ikke noe du skal være redd for, det er ikke noe alvorlig, jeg ser ingen på en måte alvorlig funn eller tegn til betennelse eller noe sånt. Men du har noe sånn som heter lymfoid hyperplasi, som rett og slett er sånne hvite, runde kuler som dekket flere steder av tynntarmen min da. Det var rett og slett lymføvet mitt som var aktivert av en eller annen grunn, altså at det var et eller annet som holdt det aktivt, og derfor så var disse kulene kommet da. Se på det som på en måte en lymfeknute som blir hoven. Det er samme greie, bare at det skjedde inni tarmen min. Så sånn, ja, jeg setter det på en sånn antibiotikakur, for det kan være bakteriell overvekst, kan det se ut som, men ja, jeg må ta det videre til Haukeland og høre med de da. Jeg var sånn, ok, greit. Da fikk jeg i hvert fall hentet en eller annen form for behandling, og begynte på en måte på den antibiotikakuren da, og det gjorde ikke noe sånn kjempespesielt, for å si det sånn. Men så, forrige uke, altså uken etter han ringte meg, da hadde jo jeg en oppsatt time til Haukeland hos en annen spesialist enn han jeg var hos i januar da. Det var på en måte en litt sånn second opinion på Haukeland. Samme uke så sender jo han private spesialisten som jeg var hos, han sendte denne kapselresultatet videre til Haukeland. Så tenker jeg sånn, ok, greit, nå skal jeg i hvert fall inn til Haukeland til en annen person. Kanskje nå endelig får jeg et ordentlig svar på det her. Så jeg drar jo inn der torsdag forrige uke, og jeg er liksom veldig spent. Jeg møter en dame der, som igjen da er en ekspert bak denne problematikken jeg har slet med i over et år. Sant? Kommer inn til henne, og hun er sånn, ja, jeg ser at sånn og sånn har skjedd, du har tatt alle disse undersøkelsene, du har disse forandringene, lymfoid, hyperplasi i tynntarmen din og litt sånne ting. Men, bare sånn du vet, jeg nå får hørt meg videre med enda flere, og dette her er ingenting farlig, altså dette her er ikke Crohns eller noe sånt som dette her da. Og jeg er jo sånn, ok, nesten oppgitt, rett og slett, som er sykt å si noe, men oppgitt sånn fordi at ikke det var et klart svar der heller. Så jeg er sånn, ok, men altså, er du sikker? Altså, igjen, se på liksom symptombildet mitt, se på, jeg hadde med meg en arke med symptomer og sånt, og liksom prøvesvarene mine og sånt, og var sånn, ja, nei, men det er ikke Crohns. Altså, hadde det vært Crohns, så hadde vi sett det mye tidligere, og kapselendoskopien tok den så bare, dette her den fant ingen liksom betente områder eller noe som helst, dette er et helt ufarlig funn. Og jeg er jo sånn, ja, men, oh my god, og da er jo jeg frustrert igjen, sant, og jeg er liksom kjempesliten, jeg er så mentalt utslitt, og ikke minst fysisk utslitt at that point, og jeg er liksom sånn, ja, men, hvordan har jeg blitt så syk? Hvorfor har jeg så utallige symptomer? Hvis jeg fortsetter sånn som dette her, så blir jeg dødssyk. Absolutt, det var den retningen dette var på vei hen. Så jeg understreker jo det til henne, og er sånn, ja, men hva kan dette henge sammen med da? Og så begynner jeg å snakke med henne om historien min. Jeg skal tilbake til når dette begynte, fordi jeg har hatt mageproblemer litt sånn i løpet av livet, men så har jeg dette traume som jeg har i høsten 2024, hvor jeg har et forsøk på å ta livet mitt, og etter det debuterer disse smertene. Og så sier jeg til henne, men kan det henge direkte sammen med det traume? Kan jeg ha en direkte kobling til det? For det var da magesmertene mine kom, og jeg ble mye sykere. Og jeg forklarer om på en måte hvor jeg har fått skade. Den midterste ryggklossen, eller en av de midterste, L2 heter den. Og da er hun veldig sånn, stoppe litt opp, og er sånn, ja, for det kan, sier hun, rett og slett har skjedd at noe har låst seg etter den skaden, og at det på en måte har gjort et eller annet med nervesignalene mine, da, gjort et eller annet med nervesystemet mitt som har gjort at det er i høygir, sier hun, at det på en måte kan være et eller annet der kroppen ikke har klart å roe seg siden. Se på det som en ledning som får for mye strøm inn i seg, sant? Da blir jo feil i sikringsboksen til slutt, den slutter å fungere. På samme måte kan du se på min kropp, sant? Og jeg bare sånn, ja, det har jeg vært inne på samme tanke selv, men aldri på en måte landet der, fordi at det er liksom noe med det du leter etter fysisk feil, spesielt når leger og sånt også rundt deg sender deg over
alt. Og hun bare sånn, ja, dette er ikke noe som vi kan kurere eller noe sånt. Altså, så sier jeg bare til henne, men har du i hvert fall noe som gjør at jeg kan få mindre smerter, og at jeg sover bedre? Det er liksom det viktigste. Jeg trenger søvn, jeg trenger å kunne hente meg inn igjen. Kroppen min gjør det ikke av seg selv lenger. Jeg får ikke søvn, sier jeg til henne. Og da ser hun på meg litt lurt, og jeg er litt sånn, jeg tror jeg har noe. Og så skriver hun ut resept på dette her. Det denne her medisinen rett og slett gjør, det at den går direkte inn på nervesignalene dine mellom tarmen din og hjernen din, og roer de ned, sånn at de slutter å sende farlige signaler om noe som egentlig ikke er farlig. Og i tillegg så er en av de viktigste effektene av den medisinen, det er at den tvinger hjernen din inn i dyp søvn. Jeg kommer i hvert fall hjem den torsdagskvelden og setter meg ordentlig inn i medisinen og leser om den, og jeg begynner liksom endelig å fordøye nøyaktig hva det egentlig er hun fortalte meg om. For hun nevnte jo også psykosomatisk behandling, som rett og slett er liksom hvordan sinn henger direkte sammen med kropp. Mye av det som jeg allerede snakker om på denne kanalen, og som jeg har vært inne på før, hvor mye av det som skjer inni her utspiller seg i din fysiske kropp, sant? I din vessel. Og da begynner jeg å tenke tilbake på englandsturen min til Utopia, fordi at, som jeg sa tidligere i denne videoen, så sa jo det at når jeg var i England, så var det den ene helgen i fjor, hvor jeg var helt frisk. Fordi nervesystemet mitt var såpass rolig og såpass trygt. Og som jeg også sa, når jeg kom tilbake til Norge, så kom jo symptomene mine tilbake ett etter ett. Traumet har rett og slett sittet såpass sterkt i kroppen min, og bare det sekundet jeg lander i samme land, i samme liksom environment hvor det skjedde, så begynner kroppen min å reagere igjen. Så er kroppen min en gang stresset, sant? Jeg har rett og slett en psykosomatisk lidelse, som rett og slett er når nervesystemet ditt er av en eller annen grunn overaktivert og sender ut feilsignaler til hjernen din. For eksempel smertesignaler uten at det egentlig er noe farlig. Sant? Den sendte ut disse smertene fra høyre side, som jeg trodde liksom var et eller annet kjempefarlig, men som egentlig bare viste seg å være lymfoid hypoplasi, altså et helt vanlig funn hos voksne mennesker, som bare er immunsystemet, som av en eller annen grunn er overaktivert. Og nå begynner kanskje brikkene å falle på plass for dere som ser på meg, fordi hvorfor var mitt immunsystem overaktivert? Jo, det var jo rett og slett fordi at kroppen min i seg selv var overaktivert. Den kjempet en indre kamp av dette traumet, og det igjen førte til at nervesignalene mine, de ble i høyspenn, og når jeg på en måte innså dette, jeg fikk et sånn sjokk over meg faktisk. Det var en kjemperar opplevelse jeg har hatt de siste dagene, spesielt de første dagene etter jeg begynte på den medisinen. For det første, jeg følte meg som en helt ny person. Jeg fikk endelig søvn igjen, og så begynte jeg endelig å prosessere det ordentlig, sant? Og drømme om det faktisk. Altså jeg hadde en drøm om at jeg ropte ut dette traumet mitt, jeg ropte ut liksom i drømmen min, men dette liksom det skjedde. Og bare det er jo verdens største bekreftelse, rett og slett på at jeg har funnet riktig behandling og nå forstår hva dette her faktisk er. Hjernen min har ikke enda klart å prosessere dette traumet ordentlig. Det har ligget i kroppen min og plaget organene mine, plaget nervesignalene mine, gitt meg de symptomene det har gitt. Og selv om jeg har gjort kjempemye arbeid for å komme meg gjennom dette traumet, selv om jeg har jobbet kjempemye med min psykiske helse, jeg dro til England, jeg begynte med healing, meditasjon, jeg reconnected med meg selv, med naturen, fant hobbyene jeg elsker å holde på med, og fant gleden i de igjen, og ja, bevisst gjort ting for at jeg skulle bli friskere psykisk, så har det rett og slett ikke vært nok for at kroppen min skulle klare å hente seg helt inn igjen. Og det er rett og slett det som har gjort at jeg har hatt en hel haug med symptomer. Fordi at når nervesignalene mine om natten har sendt smertesignaler til hjernen min, som egentlig ikke har vært farlig, så har hjernen min tolket det som farlig. På grunn av det så har jo ikke jeg fått sove ordentlig. Og hva skjer når et menneske ikke får sove ordentlig? Altså sånn, det er jo oppskriften på å bli syk. Det at jeg har sovet mindre har gjort at jeg har hatt mer merke til smerte, som igjen har gjort at jeg har vært mer utmattet, som igjen har gjort at jeg har fortsatt å gå ned i vekt, fordi kroppen min klarer ikke å hente seg inn igjen, på grunn av jeg har jo ingen søvn, jeg restituerer ikke lenger. Og som sagt, når dette begynte på en måte å prosessere og hitte meg ordentlig, og jeg hadde tatt min første dose av den medisinen, og allerede neste dag følte meg så utvilt, følte meg så bra. Så gjorde jeg ikke annet enn å grine nesten hele dagen etter. Ja, jeg hadde en hel sånn dag med bare full liksom, nervesystemrens, forsovet flere dager. De siste dagene har jeg gått til det. Det er en helt sånn natt og dag følelse jeg sitter med nå. Jeg er nesten litt sånn målløs over meg selv, rett og slett. Hvordan jeg klarte på en måte å
å stå i det her og kjempe meg til et svar, og til slutt en medisin som faktisk nå gjør at kroppen min klarer å hente seg inn igjen. Jeg er oppriktig stolt av meg selv. Dette her har vært såpass krevende mentalt, såpass krevende fysisk, ikke minst. For hver eneste undersøkelse som jeg har vært igjennom, så kunne jeg ha sagt, ok, jeg får bare høre på det legen sier, jeg får bare høre at det er ingenting, jeg må leve med det, og det er IBS, og det er sånn og sånn og sånn, sant? Men så var det jo ikke det. Det var jo ikke så enkelt svar som at det bare var IBS. Det var ikke hele bildet, og det er jo det som er så viktig. Det har rett og slett vært usynlig på alle prøver, fordi at det har suttet såpass usynlig fysisk også. Det har suttet i nervesignalene mine, som ingen vanlig undersøkelse liksom klarer å se. Men hun, eksperten på Haukeland som jeg møtte nå, hun klarte å se dette her, og faktisk ta traumet mitt inn i forklaringen, og forstå på en måte hva det er som har skjedd her. Det er bare igjen, understreker hvor sinnssykt viktig det her er. Det å holde nervesystemet vårt regulert, og gjøre at den har en trygghetsfølelse, ikke sant? For det har jo vært problemet for meg. Nervesystemet mitt har ikke hatt en trygghetsfølelse. Og turen min til England var jo egentlig bare en bekreftelse på at ja, jeg kan være frisk så lenge nervesystemet mitt får lov til å roe seg helt ned. Og derfor er det også så viktig å være din egen advokat. Altså, det er jo ikke gøy på noen som helst måte, jeg skal ikke si det. Altså, det er ikke sånn at jeg synes at det har vært gøy at all. Det har bare vært slitsomt, det har bare vært jævlig. Jeg har virkelig tenkt, som jeg sa i starten av videoen, å bruke de mentale ferdighetene som jeg har utviklet meg selv. Igjen, hadde jeg vært uten det arbeidet som jeg har lagt inn for meg selv på forhånd, så hadde det her nok mye raskere knekt meg. Men på grunn av at jeg har livsglede, viljestyrken til å ville leve, og lyst til å bruke dette livet til det som det er ment for, ikke sant? Så har jeg stått på for å få et svar, og pushet på et system som enten så er du fysisk syk, eller så er du frisk. Og selv om mange leger i det offentlige helsevesenet skryter seg selv for å liksom skal fokusere mer på mental helse og sette det sammen med fysisk helse, så er jo problemet det at det er tomme ord og tomme løfter som oftest. Det er ikke lett å møte en lege som klarer å sette dette her helt sammen, sant? Så på mange måter så føler jeg meg veldig heldig for at jeg møtte akkurat hun. Fordi igjen, systemet er rett og slett ikke rigget opp for akkurat et sånt tilfelle, som er grunnen til at det har vært så vanskelig for meg å finne dette svaret, sant? Finne ut av hva som er galt med meg. På grunn av at jeg har vært en sånn kasteball fra ulike undersøkelser, ja, så har det føltes ut som jeg har vært fysisk mer alvorlig syk enn det jeg egentlig var, selv om jeg har jo vært veldig, veldig syk, og dette kunne ha blitt veldig stygt på sikt. Så det at jeg fikk svar nå og tok grep nå, det skjedde akkurat når det skulle. Divine timing. Jeg har alltid troen på det, og en av de viktigste timene som på en måte har bært meg gjennom akkurat denne perioden som har vært nå, det har vært rett og slett det at jeg alltid har stått fast på en ting, og det at alt skulle ordne seg til slutt. Og det gjorde det. Så det føles veldig, veldig godt, og jeg føler meg endelig som meg selv igjen. Det er på en måte nå jeg har innsett hvor syk jeg har vært. Og det er derfor jeg også er glad for at når kroppen min nå faktisk sa ordentlig stopp i desember/januar, så lyttet jeg til den, og jeg tok hver dag, dag for dag. Det gjør jeg jo egentlig alltid, men det ble enda mer viktigere for meg i dette sykdomsforløpet. Og veien videre med behandling, det er jo på en måte mye av det jeg egentlig allerede gjør fra før, sant? Mindfulness og meditasjon, snakke med psykolog, det skal jeg absolutt, for jeg trenger å snakke med noen om dette her, for det er jo, selv om jeg har kommet meg gjennom det, så er det mye tøft å ha stått i og oppleve, så det er fint å kunne snakke med noen om det. Og filme YouTube-videoer og sånt er også en måte for meg å lufte disse tankene, og det er også terapi for meg det her, sant? Så det har rett og slett vært grunnen til at jeg har vært borte nå. Kanskje litt sånn uventet. Og det er jo litt crazy storytime, vil jeg si. Nå er i hvert fall ting på riktig vei for meg. Nå er ting endelig snudd, og ting føles godt. Og jeg kjenner bare på godhet og glede, og jeg er spent på bare hvordan livet videre vil utfolde seg da. Så ja, det var denne storytimen og denne videoen. Litt lang, I guess, men igjen, jeg hadde lyst til å gi en grundig oppdatering og ja, gå igjennom på en måte hele den opplevelsen, fordi det har vært veldig kompleks, og det har vært veldig mye som har skjedd. Og igjen, sant, det der har skjedd mens jeg har vært aktiv på YouTube og aktiv med det ene og det andre, men det er på en måte ikke før nå det måtte stoppe opp og ta ordentlig grep om det her da, før jeg hadde blitt, ja, alvorlig syk. Men ja, nå er jeg i hvert fall tilbake, og ja, jeg skal selvfølgelig fremdeles fortsette med det One Within og denne YouTube-kanalen. Det har jeg aldri stoppet opp og tenkt at jeg ikke skulle. Altså, dette har vært noe av det jeg har gledet meg mest til å komme tilbake til når jeg endelig kunne, sånn at jeg endelig har faktisk en ordentlig overskuddsenergi nå til å fullføre disse tingene og ja, fortsette med denne kanalen, fordi den er ufattelig viktig for meg. Det er no way at jeg hadde stoppet opp nå. If anything, så har dette bare gjort at jeg har enda mer
lyst til å fortsette med videoskaping og YouTube og sånn, så jeg gleder meg til videre fremover. Jeg håper dere har lyst til å følge med videre og gleder dere til det som kommer. Så med det så dette slutten på denne veldig medisinske sykdomsepisoden, I guess. Dette medisinske mysteriet løst, endelig. Jeg håper igjen at dere har likt denne videoen, likt denne storytimen, og jeg synes det har vært interessant. Kanskje dere har lært noe nytt av det her, og forstå enda mer det her med hvordan for eksempel traumer og sånne ting kan sette seg i kroppen din såpass lang tid etter, og gjøre deg rett og slett syk, fysisk, kjempesyk. Det jo egentlig bare det viser, hvor viktig det å forstå hele sammensetningen av kroppen vår, hvordan alt sammen henger sammen. Med det så vil jeg takke for meg. Gjerne leave en like hvis dere likte videoen, og subscribe, så får dere opp når jeg legger ut ny video. Neste video det blir neste episode av The Juan Within. Nå som jeg nå får tid til å gjenoppbygge kroppen min og komme meg inn igjen i livet, så blir det nok ikke lenge til denne episoden kommer. Og ja, jeg gleder meg bare til å fortsette med dette. Yes! Tusen takk for at akkurat du så på. Ha en nydelig dag videre. Stay healthy. Og stay happy. Og så ses vi i neste video. Og husk, I love you. Ha det.